Thomas Helland Eriksen skrev for noen år siden en artikkel i Dagbladet der han sier: «Vi som påberoper oss toleranse må kort sagt bestemme oss om 1. Toleransen er et generelt prinsipp, eller 2. En verdi som påberopes etter for godt befinnende når den bekrefter det vi allerede mente. Laksmustesten er om man aksepterer det demokratiske valg dersom seierne er politikere vi ikke kan fordra, og som står for verdier vi avskyr.» Helland Eriksens lakmustekst mangler et meget viktig element, nemlig hvorvidt vi skal la toleransebegrepet omfatte intoleransen. For eksempel at vi skal være så tolerante at vi overser intolerante holdninger som rammer folk fra andre grupper. Det er altså diskriminering eller rasisme mellom grupper, og eller overser intolerante holdninger som medfører menneskerettsbrudd overfor individer i en spesiell gruppe, jf. Barneekteskap, tvangsekteskap, omskjæring etc. Etter en smule gjennomtenkning av dette problemkomplekset er det ganske så klart at vår toleranse bør omfatte holdninger og meninger vi ikke liker, men ikke handlinger som fører til menneskerettighetsbrudd og for individer i egen eller andre grupper. Overse i toleransens navn urett som ikke rammer oss selv, er fordekt rasisme og er et uttrykk for unnfallenhet og feighet.